ufrivillig eventyr på Kronfjell i Nissedal. I dag skulle jeg egentlig vært og sykla på Lifjell i Bø i Telemark. Men etter å ha kjørt et par timer så tok jeg meg en liten pause, og så satt jeg og kikket litt på kartet, og så jeg plutselig at i Bø så er det masse stier på Trailguide, men akkurat i Lifjell-området er det ingen. Så da måtte jeg google litt. Så er det vel mye som tyder på at noen av de toppene på Lifjell ikke er veldig syklbare. Det er vel den som heter Jørunknatten eller noe sånt. Jorunnknatten. Jørunknatten. Jeg hadde tenkt litt på, men det droppet jeg. Så da sto jeg der da, mellom Gautefall og Treungen, uten en plan. Og det burde jo egentlig ikke være noe problem. Det er jo et Eldorado av stier på Gautefall og Canvas og det området der. Men jeg er så lite kjent der. Jeg har bare vært her et par ganger, så jeg følte definitivt ikke for å måtte gå og leite. Så da var det inn på Trailguide og kikke litt. Så er det jo Valefjell, som er ikke så langt fra Treungen. Men der har jo Markus Finholt allerede laget en film fra. Og så hadde jeg lyst til å filme i dag. Så da hadde jo det vært litt kjedelig. Og det samme gjaldt Skuggenatten rett over Treungen sentrum. Der har Markus også lagd en film. Så da ble det Kronfjell. Så på vei oppover til toppen, så skjedde jo det som absolutt ikke skal skje når man er på tur i dette området. Treungen og Gautefall. Det begynte å regne. Hvis man har vært her og syklet, så vet man at det kan jo fort bli litt glatt når det er vått. Så jeg er litt spent på det som følger herfra. Så er det merkinga her opp til Kronfjell. Det er ganske dårlig, dessverre. Så det blir nok litt sånn prøving og feiling. Og prøving og feiling sammen med potensielt vått fjell gjør at det er litt sånn tentativ på hvordan jeg tror dette kommer til å gå. Dette er riktig vei da. Ja, det var det. På skrå på det halvvåte fjellet. Ja, det er visst det jeg skal. Oi! Hva har skjedd siden sist? For det første så har jeg fått nye pedaler. Hope dine trail-pedaler. Jeg har endelig funnet mitt hjem. De er fantastiske. Shimano sine, eller SPD sine tydelige klikkefølelse, men mer støtte sånn som Crank Brothers har. Så det var gull. Og så har jeg vært for 2 uker siden var jeg på tur
og syklet i Hallingdalen. Så blå strek der, men hvor er neste? Usikker. Der slapp det. Det var opp her jeg skulle. Så jeg og Sondre, han som har vært med meg og syklet før på Voss og på Mont Blanc Enduro, vi var først på Høgevardre. Der gadd jeg ikke filme, for de har enda ikke åpnet de nye stiene sine. Der var det bare det samme som i fjor. Veldig bra, veldig gøy, men ikke noe nytt, så jeg får heller reise tilbake når de åpner mer. Og så var vi i skitrekket på Hemsedal. Og der har de jo en lang blå flytsti som heter Silverado eller Silverton eller et eller annet. Og så har de nettopp åpnet en ny rød flytsti som heter Sentrumstien. Den var egentlig stengt, men vi fikk lov å sykle gjennom en runde veldig forsiktig. Men jeg ville ikke filme det siden det egentlig var stengt og forholdene var ganske crap. Og så til slutt var vi i Nesbyen og skjøtla en dag. Men dessverre, etter bare noen få turer så trynte Sondre og slo kjeven og hodet ganske kraftig, så han måtte gi seg, og da... Å nei, da ga jeg meg også. Det orket ikke kjøre rundt der alene. Så det var synd. Jeg hadde veldig lyst til å prøve Beaster på Nesbyen, men får komme tilbake en annen gang. Prøve der. Jeg prøvde for så vidt også den lange Hallingspranget, er det den heter, den lange flytstien i Nesbyen. Den filmet jeg ikke heller, for jeg regnet med at det kom til å bli dritkjedelig. Men det var overraskende gøy det, altså. Ikke verst i det hele tatt, spesielt kanskje de siste 10 kilometerne. Dagens tursnacks, Jaffa cake, sjokolade, kjeks og frukt. Kan ikke bli bedre enn det. Sunt og næringsrikt. Haha, det var litt vanskelig å se fjellet her. En annen kul ting som har skjedd er at på en eller annen måte så har jeg klart å få passere 100 subscribers. Akkurat hvordan det går til, det aner jeg ikke. Men takk til dere som har giddet å trykke på. Ja, jeg er veldig glad for. Siste måneden så er det gjennomsnitt 1 som har trykket hver dag. Da trenger jeg bare en 10 år eller noe sånt, så begynner det å bli litt størrelse på kanalen. Jeg har god tid. Men helt seriøst, takk til dere som har trykket på subscribes. Man blir litt... Jeg skjønner ikke helt hvorfor, men jeg blir veldig takknemlig. Der fant jeg den blå prikken igjen. Da var det. Hopp. Skanner etter blå prikk. Veldig bra grep i dag. Takk og lov for det. Da det begynte å regne i stad, så jeg veldig mørkt på det.
er langt ute å sykle, bokstavelig talt. Noen varder. Og en blå prikk. En blå prikk. Litt flyt. Sånn fjell som er der borte. Det var noe sånt jeg syklet ned i fjor, lenger opp i fjorden her, på Roholtsfjell. Det var ganske gærent. Men ganske gøy. Og nå må jeg finne en vei. Jeg tror egentlig jeg skal være der oppe. Så jeg må finne en vei opp. Der oppe. Jeg vet ikke hvor lett det er å se. Men den røde prikken er en annen som har lagt inn et GPX-spor. Han har kjørt ned og stoppet på akkurat samme plass som de har gjort. Og snudd og gått dit opp igjen. Så da gjør jeg det også. Så vittig. Noen tingly senses som gikk av samtidig på både meg og han eller hun som har lagt inn. Da jeg gikk opp, så følte jeg ikke de blå prikkene, for jeg mistet de nedi her et sted. Så gikk jeg opp her. Utrolig kul hytte som ligger ved siden av en svær stein, som er nesten like stor som hytta. Den var utrolig kul. Litt sånn eventyrhytte. Så man forventer at det bor en prinsesse eller et eller annet. Nå får jeg nyte litt mer svaberg, og så er det snart dessverre bare traktorvei igjen, men jeg får nyte de siste meterne omtrent bort så langt vi kan se der borte. Klønete. Det er vannet, altså. Superskeptisk. Nede på Sørlandet så er det vått. Hvis det er vått, så er fjellet det trygge. Da når man skal bremse og svinge, så sikter man mot fjellet, og så for et vindvalg. Ja da. På Sørlandet så sikter man mot det våte fjellet og bremser eller svinger der. Det var det jeg skulle si. Og herfra er det bare traktorvei ned, dessverre. Det var noe gøy innimellom her. På det ufrivillige eventyret i Nissedal. Spørsmålet er om den turen her er verdt å gjøre. Det er et stort tja. Det er veldig masse traktorvei ned, eller fra starten og på slutten. Det er kjedelig. Og stien er utydelig. Og hvis man skal helt til toppen, så er den på en måte tilbaketrukket en god del. Så det er litt sånn her flatt og opp og ned og knot for å komme seg bort. Dette er vel kanskje da en tur jeg heller ville tatt på beina enn på sykkel. Det er en ting jeg lurer på. Og det er om det er noen andre dere som ser på, som har noen anbefalinger på
fjellturer som er gøy å sykle. Skriv det gjerne i kommentarene hvis du har lyst. Jeg er veldig nysgjerrig. Takk for at du har vært med. Snakkes.